blomster små, gul og blå, titter opp av marken og vinker til Ola Lill, for han er så god. Sol, sol, kom igjen, sola er min beste venn. Vekk med skya, paraplya, hold nå opp og regne. Høsten kommer, ha det sommer, takk for sol og lys. Hør nå tuter vinden, stryker deg på kinnen. Det er høst nå, det er høst nå, høsten den er fin. Se nå snør det, ja det gjør det, tett i tett i tett. Snø i munn og nese, snø i hele fjeset. Se nå snør det, ja det gjør det, tett i tett i tett. I dag så skal vi ha samlingsstund om været. Vi skal snakke litt om de forskjellige årstidene vi har. Og det er vår, og så er det sommer, og så har vi høsten og vinter. Nå skal vi starte med å snakke om våren. Når snøen er på tur til å smelte, og gresset og blomster begynner å komme til liv igjen, og alle fuglene flytter tilbake hit igjen, og småkryp som edderkoppen og sommerfugl, maur og bia, de begynner å våkne til liv igjen, da vet vi at det er vår. Åh, det er deilig, for da blir dagene lysere, og det begynner å bli litt varmere ute. Så kan vi gå i en jakke og bare sko. Og jeg kan en sang om en blomst som titter opp av marka når det er vår. Blomster små, gul og blå, titter opp av marken og vinker til Ola Lill, for han er så god. Ja, er det noen som vet hvordan årstid vi går over til? Det er varmt da, og så kan vi bade, og så kan vi spise is, og vi kan gå i t-skjorte og shorts. Er det når det er vinter da? Nei, ikke vinter. Det er jo så klart sommeren. Åh, så deilig. Og på sommeren så kan vi gjøre masse forskjellige aktiviteter ute. Vi kan sykle, vi kan hoppe på trampoline, og så kan vi bade, så kan vi leke i hagen med vannsprederen for å kjøle oss ned. Så kan vi få is av og til. Åh, det er deilig med sommer. Så trenger vi ikke ha på oss så masse klær heller, for da er det så varmt. Sol, sol, kom igjen. Sola er min beste venn. Vekk med skya, paraplya, hold nå opp og regne. Og etter sommeren så begynner det å regne masse, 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 masse. Overalt. Og så begynner bladene å datte ned. De kan også bli mange forskjellige fine farger. Bladene på treet kan bli rød, og de kan bli gul og oransje, og noen ganger til og med litt sånn lilla. Det er så nydelig å se på. Og da
er vi kommet inn på en ny årstid som heter høst. Og noe som er artig å gjøre når det er høst, det er å samle blad på samme plass, og så heve det oppover i lufta. Det er så artig. Da regner det plutselig masse blad over oss. Og så kan det også være masse søledammer. Og plaske, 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 plaske. Og plaske i søledammen. Det er så artig. Men da er det lurt å ha på seg regnklær. Men hvordan sko skal vi ha på føttene våre da? Skal vi ha tøfler? Nei, for da blir vi våt. Skal vi ha joggesko da? Nei, da blir vi også våt. Vi må ha støvler! For da slipper vi å bli våt på fotene våre. Ja, lurt! Høsten kommer, ha det sommer, takk for sol og lys. Hør nå tuter vinden, stryker deg på kinnen. Det er høst nå, det er høst nå, høsten den er fin. Og når høsten er over, så blir det kaldere og kaldere i lufta. Og da kommer det nå dalende ned fra himmelen, noe kvitt. Nemlig snø. Det blir masse snø ute. Og det er jo så artig å være ute på vinteren. For da kan vi lage snømenn. Og så kan vi lage snøballer. Og så kan vi ake i full fart i nedover bakken. Å, det er så artig! Men før vi går ut, så er det lurt å kle på seg varme klær. Vi må ha på oss ull. Og vinterdress, og votter, og gode og varme sko, og skjerf, og lua. Og kanskje kan vi drikke noe godt. Kanskje kan vi drikke kakao. Ja. Nå fikk jeg lyst til å synge en sang om snøen. Er dere klar? Ja. Se nå snør det, ja det gjør det, tett i tett i tett. Snø i munn og nese, snø i hele fjeset. Se nå snør det, ja det gjør det, tett i tett i tett. Og nå så har vi vært gjennom de fire forskjellige årstidene. Nemlig vår, sommer, høst og vinter. Åh, hvordan årstid liker dere best? Åh, det hørtes fint ut. Jeg liker alle de fire forskjellige årstidene veldig godt. For man kan gjøre forskjellige aktiviteter. Åh, nå så skal jeg komme meg ut i høstværet. Kanskje det regner ute, så får jeg plaska litt i sølepytten. Ja, det kan være. Ha det alle sammen!